Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en liten tipsvideo. Som dere alle vet, så er alle skoler og barnehager stengt i hele Norge på grunn av det koronaviruset som herjer landet. Så, dere lurer ikke på hva dere har tenkt å gjøre under perioden skolen er stengt. Så derfor skal jeg ha lyst til å gi dere noen tips. Tips nummer 1, spill videospill. Hvis du har en PlayStation som meg, eller Nintendo Switch og PlayStation 3 som jeg har, eller du kan bruke mobilen din eller noe lignende, så kan du bruke, så kan du utnytte tiden til å spille for eksempel Fortnite, også League of Legends og alle mange av deres favoritspill, som gjør sånn at tida går litt fortere for dere. Tips nummer 2. Se på filmer eller tv-serier. Så hvis du har noen DVD-er som det er så lenge siden du har sett, eller se på noe tv-serier på tv da, så får du bare gjøre det. Jeg derimot, jeg har mange filmer og filmer på DVD, og så ikke minst så kan man altså se på Netflix. Tips nummer 3, nemlig å lese bøker. Du har sikkert noen, hvis du er en slags boknerd som jeg da, jeg så kan du godt lese bøker for å gå tiden, for å fly gjennom tiden, altså. For å fly, ja, jeg vet ikke godt, jeg tror dere forstår hva jeg snakker om. Jeg leser blant annet manga, for eksempel, og så når jeg skal ha noe mer morsomt, så har jeg en samling av Asterix denne serien, da. Men det er alltid dere om hva dere har lyst til å lese eller ikke, da. Tips nummer 4. Se på YouTube-videoer, for noen YouTuber her i Norge kommer ikke til å stoppe å lage videoer siden det er koronautbruddet her i landet. Så jeg tror nok at de fleste av YouTuberne kommer til å fortsette uansett da. Jeg derimot, jeg kommer til å legge ut video akkurat på akkurat denne videoen. Akkurat denne videoen jeg legger ut da. Så, hvis du kjeder deg og vil se på noe mye kult på YouTube, så er det bare å anbefale å gjøre det da. Jeg blant annet ser på disse YouTube-kanalene. Tips nummer 5. Sosialisere med dine venner på internett. Det er sikkert en risiko for at hvis noen av dere for eksempel havner i karantene, og de ikke får lov til å forlate huset, da har jeg en nyttig tips. Det er jo at om du vil være sosial, så kan du godt snakke med dine venner på internett. For eksempel på Facebook, Instagram, Snapchat, Discord og så videre. Så lenge du er sosial med de da, så trenger du ikke å være ensomt. Hvis noen av dere for eksempel bor alene i, ja. You know what I'm saying. Tips nummer 6. Gå deg en tur. Hvis du er litt bekymret på koronaviruset, og du er litt redd, så synes jeg faktisk det er veldig greit at du går deg en tur, særlig ute i skogen og i frisk luft og sånne ting, der det ikke er så mange mennesker. Så jeg, derimot, bor i landsbygda, og der bor det mindre mennesker enn i en liten by. Så hvis du er skjedet inne i hjemmet ditt, så kan du godt stikke ut og ta deg en gåtur og frisk deg opp før du går inn i hjemmet ditt igjen. Så dette er noen nyttige tips jeg har til dere på hva dere kan gjøre hjemme under den koronautbruddet her i Norge. Så jeg vil bare at dere skal gi deg en tips. Vask hendene deres grundig og ofte, for å forhindre at de ikke blir smittet. Så, jeg ønsker dere en fin dag videre, og så ses vi i en annen video. Ha det bra så lenge! We'll be right back.